En biljekk? Bare synd at Animan ikke har punktert, da. Se så små armer han har. Så han egner seg ikke for basketball. Hva er poenget ditt? Du klatrer på toppen av han der han ikke kan slå etter deg. Og mens du distraherer han, så tar jeg han. Høres ut som en god plan. Jeg kan være ganske distraherende. Dette blir jevnt! Men det var rart at vi ikke trengte den her. Hva skal det bety? Ja, det betyr vel bare at vi samarbeider bra. Cat Noir, vent! Jeg vet hva vi gjør. Ladybug! Håper det smaker! Nei! Dette skal du få svi for!